I belong to you. Do just what you want. Okay, hello my darlings. I dag så det torsdag, klokka halv ti, og jeg har vært oppe en grei god stund, om jeg kan si det sånn. Nå på morgenen i dag så har jeg filmet et samarbeid, og så har jeg tatt litt bilder til det. Sorry for at dere ser meg veldig dårlig, men jeg prøver å rygge her på en decent måte. Men nå, dere, så er jeg på vei til Gardermoen, fordi jeg skal fly til Stockholm. Jeg skal på en julefest med Nyx, som jeg gleder meg veldig til. Jeg vet jo at det er noen andre norske influensere. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jesus Christ! Det er jo ikke rart at dette kameraet her er ødelagt. Oh god. Men ja, jeg skal da til Stockholm i dag. Jeg har pakka, og i morgen skal jeg på Thanksgiving-middag med familien min og familien til Sara. Så det er veldig mye hyggelig som skjer i helgen. Ja. Jeg har hatt en veldig fin uke frem til nå, og er egentlig bare på vei innover til Gardermoen. Så jeg vil på en måte ikke vlogge alt for mye nå, for kameraet her står veldig ustødig, og det tar ikke så mange sjanser. Så vi ses på Gardermoen. Jeg har kommet meg inn til Gardermoen, og det øspøs regner ute. Og jeg har så vondt i maven. Jeg har bare hele veien og bare hatt skikkelig, skikkelig maveknip. Og jeg har parkert på P4, ganske langt unna der bussen går. Og jeg tror ikke jeg har noe paraply bak i bilen. Jeg håper at jeg har det. Jeg krysser fingrene for det. Men jeg må i hvert fall nå da gå og ta bussen bort til selve terminalen. Og så møte de andre, og sjekke inn sikkerhetskontroll og alt mulig sånne ting. Og så, mine bønner ble hørt. Jeg hadde en Gina Tricot-paraply, en sånn klapp-paraply bak i bilen. Og jeg fikk drasset meg med denne klissbløte kofferten, og klissbløte meg, bort til bussen. Skoene mine er jo også gjennombløte, og den hvite buksa mi er ikke så veldig hvit lenger, for å si det sånn. Men jeg har i hvert fall kommet meg bort dit, og nå er det egentlig bare for meg å stå her og vente på at den bussen skal komme. Og så skal jeg møte Mina, vet jeg. Jeg skal prøve å gjøre sånn at vi kan sitte siden av hverandre på fly. For hun sendte meg en melding og skrev hvor hun skal sitte. Så nå er det bare å komme seg inn på Gardermoen og til et tørt sted. Vi har kommet oss inn på bussen. Vi har fått en hel buss for, hvor mange er vi? 8? 8 personer. Denne lille bussen vår. Det er bare litt ledig plass. Litt bak og litt foran. Men nå er vi i alle fall på vei til hotellet, og så skal vi spise lunsj sammen og shoppe litt. Jeg er skikkelig sulten. Så vi gleder oss til lunsj, og så gleder vi oss veldig til event i kveld. Vi er veldig spente og vet egentlig ikke helt hva vi kan forvente. Nei, ingenting. Oh, jeg er på hotellrommet! Guri, så kost! Her har vi badet. Å, herlighet for et fint bad! Oh my god, her skal jeg klare å sminke meg. Fint. Shit, for et så koselig rom og dritfint gulv og alt mulig rart. Og skal vi se om jeg har noe utsikt av dere? Kan det jo være. Ja da, her er utsikt. Så, jeg vet ikke hvorfor lyset flimrer så fælt, men det gjør det i hvert fall. Vi har akkurat ankommet Miss Clara Hotel, og nå er planen at vi skal gå og få spist litt lunsj. Litt middagslunsj, holdt jeg på å si. Jeg har ikke spist siden veldig tidlig i dag morges, så jeg begynner å bli skikkelig sulten. Så jeg bare går i det jeg går i nå, og så kommer jeg tilbake til hotellrommet etterpå for å fikse meg. Kanskje vi rekker en liten tur innom Sephora, det krysser jeg fingrene for. Så nå er det egentlig bare å møte nede i resepsjonen om cirka 10 minutter. Jeg vet ikke om det her syns, det flimre lyset som jeg ser på skjermen her nå syns. Jeg håper for guds lov ikke det for deres del, men uansett, vi skal jo på eventet senere i kveld, og jeg har jo med litt forskjellige alternativer til hva jeg skal ha på meg. I tillegg så må jeg jo rekke å sminke meg og gå innom Sephora og spise og gjøre masse forskjellig før det eventet. Og vi skal møte 7:15 for, altså ferdig, vi ordnet ferdig spreka til event, og nå er klokka 10:15.
tre. Så vi har et par timer på oss nå på å få fiksa oss, sminka oss, kledd på oss, og i tillegg spise og shoppe litt. Så det er veldig mye som skjer på kort tid, men det er veldig gøy, og jeg er veldig takknemlig for at jeg får muligheten til å være med på sånne her ting med kjente store merker, og at de gjør en skikkelig julefest da, for influensere. Og grunnen til at jeg faktisk er invitert, hvis noen synes det er interessant, er fordi jeg møtte en som heter Jakob. Jeg kan sette inn bildet av han her på festival i sommer, og han jobber for NYX Sverige. Så det er vel kanskje hovedgrunnen til at jeg er invitert, men jeg synes det er sjukt koselig hvordan jeg møtte han der, og så ble vi kjent, og så ble vi gode venner, og så plutselig nå så er jeg her. Så det er skikkelig gøy, og jeg gleder meg veldig til å ta dere med på resten av dagen. Så nå tenker jeg at jeg går ned i resepsjon, og så sjekker jeg inn med dere litt sånn etter hvert, etter hva som skjer. I never thought in the wildest dream I'd see you again. Never dreamed about nothing. Da er vi inne på Sephora, og Hanna har hentet seg kurv. Jeg har hentet meg kurv. I ditt rette element. Her er mitt rette element. Den her, har du testet den? Har du det? Nei. Den som du får låne meg på, det er den beste kremen. Og nå har jeg fått den på øyet. Nei, nei, nei. Og jeg har hatt den lenge også. Det går ikke vekk. Har noe fortsatt inn på øyet, ja. Her fant vi Martine. Har du funnet noe? Nei. Nei. Martine? For mye. Hvor mye ble det på deg da, Mina? Null! Veldig flink i forhold til oss to rotter. Ok dere, nå har jeg da, som dere så på klippet før her, handlet på Sephora som en gærning. Klokka, den har faktisk blitt så meget som 17.22. Og vi skal møte om en times tid. Så jeg har litt stress her nå. Jeg må egentlig bare smelle ut kofferten. Bokstavlig talt. Og så må jeg få dusja, skifta, sminka meg, og bare gjort alt jeg må gjøre. Så det er altså ganske mye ting som må skje før jeg kan gå ut av det hotellrommet her, og det er også ganske mye som må skje før jeg føler meg komfortabel til å begynne å håle for dere for hva jeg har kjøpt på Sephora. Kjøpte også litt forskjellige ting til Sara. Hun trengte en ny blush, hun trengte en ny primer og litt sånn. Så jeg kan heller vise dere nå etterpå når jeg skal sminke meg hva det er jeg bruker av det nye jeg har kjøpt. Synes det er litt risky å skulle teste masse nye produkter hvis det suger. Så det er ikke alt jeg tør å teste i dag, men i hvert fall den nye primeren som jeg har kjøpt meg, den må jeg prøve i dag, for den har hørt så mye bra om. Jeg bruker by the way dem her fra Ole Henriksen til å bare gå over og fjerne hudsminka mi, og så bruker jeg den her fra Nivea til å bare fjerne øyensminke. Den er rå på vannpassmaskara. Ingen andre som fjerner vannpassmaskara like godt som den her. Og da mener jeg ingen. Jeg har testet alt. Og så har jeg jo krøllet håret mitt heldigvis fra før, så det trenger jeg ikke å stresse med. Det må jeg nesten bare få satt bort nå når jeg skal hoppe i dusjen. Ok, da går jeg i dusjen. Nei, det var feil korrekt. Gud, jeg stresser. Hanna du Hanna, nå måtte du lugne ned deg. Fryktelig flatterende vinkel, lys og alt. Men nå må jeg bare vise dere at jeg har kjøpt meg på Sephora, fordi jeg har så lyst til å vise det til dere. Aller først så kjøpte jeg meg det produktet her, som er Milk sin Hydro Grip Primer. Den har jeg hørt skikkelig masse bra om. De andre jentene også snakket veldig godt om den, så den tenkte jeg faktisk å teste litt i dag. Alt er litt skummelt å bruke helt nye produkter, men jeg skal blande inn med den jeg har fra før. Så er vi på the safe side. Jeg kjøpte også den her fra Milk. Det her er en matte bronzer stick i fargen Blaze. Jeg har jo brukt nå lenge den Huda Beauty sin krembronzer, men nå bytta jeg til den her for å teste litt. Den ser sånn ut, ganske mørk, men jeg tror den blir veldig fin å legge kontur med. Så kjøpte jeg også ny foundation fra Hourglass. Den her er en gammel favoritt. Jeg kjøpte meg den stikken her da i fargen Golden. Den ser sånn her ut. Og det er min farge nå, ganske mørk og ganske gul, så det er liksom selvbrunningsfargen min. Og det var faktisk 25% rabatt på Hourglass i dag, så det er jo min lykke da. Så da kjøpte jeg meg også to andre ting fra Hourglass. Først så kjøpte jeg meg den lipglossen her i fargen Child. Den kjøpte også Ragnhild seg, så jeg fikk litt inspirasjon fra henne. Det var en litt sånn peachy rosa farge. Veldig sånn classy og fin nude. Og så kjøpte jeg meg helt til slutt den her også fra Hourglass. Det er en leppestift.
Så fikk jeg jo da som sagt med meg også de tingene jeg skulle kjøpe med hjem til Sara. Og masse forskjellige tester av ting og tang. Som jeg får som sånn gold member. Det her er da Believer heter denne leppestiften her. Så ganske mye nye produkter. Noe av det har jeg lyst til å teste i dag og vise til dere. Jeg fikk blant annet den testen her. Så det er en Too Faced mascara. Så fikk jeg en Eos. Og så fikk jeg litt sånn andre småprøver. Så nå tenkte jeg egentlig bare å sette i gang og sminke meg. Det er ikke et veldig bra tripod-sted her, som dere sikkert ser. Så jeg får ikke filmet det, men jeg skal vise dere det ferdige resultatet. Og jeg har også tatt meg selvbrunning. Jeg vil liksom ikke vise puppene mine her. Men resultatet ble faktisk skikkelig fint. Jeg er ordentlig overrasket. Fargen tørker superfort. Og ser veldig naturlig og fin ut, om jeg skal si det selv. Nå får jo lyset meg til å se ultrablekk ut. Men jeg er faktisk tan. Ok, nå er jeg ferdig sminket og dolla klar for fest. Jeg har tatt på meg Anders sin konfirmasjonsbleser nok en gang. Den funker alltid fett. Jeg har et smykke fra Naked, øredobber fra Rivera og fra Naked, også kjole fra Nelly og sko fra Naked. Og ikke bare er det en som ordner seg, jeg har også fått besøk av en liten en som hadde lyst til å krølle håret sitt. Ja, det er han krølle håret sitt. Så her står Mina og krølle håret sitt. Og tester jeg ut Hanna Martine sin hvordan krølle håret er 2013-versjon. Og det blir veldig fint. Her ser dere krøllene bak her. Ja, det må vi se nå da. Ja, nå ser det faktisk veldig fint ut bak her altså. Gjør det. Virkelig, ja virkelig. Sprek blir du. Nei, jeg kan ikke gå på hæler, men det skal jeg liksom gjøre i kveld, så... Spennende. Så nå er klokka klart at vi skal gå ned, så jeg tenker at jeg legger frem av kamera her hjemme, for jeg er så redd for å miste det, og så vlogger jeg heller litt med telefon. Så klippet dere ser videre her nå er da filmet med telefon fra alt spennende, moro og gøy som skal skje i kveld. Nå skal vi fly hjem igjen. Vi har hatt det sykt bra i Stockholm, men vi er litt slitne nå og gleder oss også veldig til å lande i Norge og komme oss hjem igjen. Ja, oh yes.